Hei, og velkommen til adventskalender for menighetene i Senja kommune. Hver dag vil en person fra en av bygdene i Senja åpne dagens luke. Og hver dag vil vi få møte en person som vi hører om i forbindelse med juleevangeliet i Bibelen. Nå får vi være med til Lenvik menighet, hvor vi får hjelp til å åpne dagens luke. Hei, jeg heter Harald Hansen. Og er fra Lysnes. I dag skal vi åpne luke nummer 20. I dag skal vi møte den tredje vismannen som kom fra Østen. Han hadde med myrra til kongebarnet som var født. Vi var ikke i tvil. Stjernen stanset, og lyset fra den traff jorda. Og da visste vi at vi var framme. Og akkurat der fant vi også barnet. Barnet i krybben. Det var det barnet vi lette etter. Men en konge lignes på halmstrå i en krybbe, i en stall. Da jeg kom inn og fikk se barnet, så ble jeg grepet av høytid. Det var så stille og fredfylt. Det var som at det var noe mye større enn oss til stede. Noe hellig. Og da vi knelte og bydde fram gavene våre, så ble foreldrene hans ikke særlig overraska. Det var som at de var forberedt på at noe stort skulle skje. At dette barnet var spesielt. Min gave var myrra til legedom ved lidelser. Og alle mennesker har sine lidelser, men dette barnet, hva blir dets lidelse? Da vil jeg bare si takk for i dag. Jeg håper du har lyst til å følge med oss i morgen også. Velkommen tilbake da.